de som har ledet pilgrimsvandringer for 6. klassen i Bærum, for hvert år en høsttur som takk fra kulturskolen. Denne gang var det historisk tur til Vestfold. Først til Borre middelalderkirke, like syd for Horten, og deretter til Tønsberg. Borre kirke dateres til 1100-tallet og bygget i romansk stil. Inngangspartiet ble bygget på 1920-tallet. Denne pilgrimskirken nå fredet. Murene ca. 1,7 meter tjukke. Kirken har langplan og 300 sitteplasser. Kirken jo, det var en valgkirke. Det et bilde ute i våpenet der. Så det var valgkirke under, ja, for lenge siden. Og så det Donne Margrethe i 1411 eller hva da, sendte delegasjon med pengegave til Borregaardset. Borregaardset som står der. Det en kopi, og originalen henger i Oslo på museet. De sier at korset sto her før. Du ser en merke i muren der, og merke i muren der. Og i gamle dager så ble man døpt her nede. Reise gjennom livet med skipet. Og hvis man gikk til himmelriket, som alterkavla, så må du kunne korset. Og dette nordveggen. Det jo ikke noen vinduer. For det skummelt om nordfra. Her har vi forskjellige symboler. Her et anker, håp, rettferdighet, styrke, visdom, og innerst en mor som ammer sitt barn. Hun har da et naken bryst, og det en stor kjærlighet. Hun sto her før, men her satt hun gutta. De ble litt distrahert, så de gjemmer litt. Det litt synd, for det snart om å få ført henne tilbake igjen. Ja, så gulvet litt spesielt da. Det litt fint. Det musselema ute der, Sam Eidesis, han har også gitt oss kopien av Borregaardset. Han som startet Norsk Hydro. Jeg tror det fire Norge uten Norge som har sånne engler. Det mer i Tyskland, hørte jeg. Vet ikke. Det en veldig fin alterkavle. Han lagde også en stor en i København. Så, og der vinskapet, eller sølvskapet vårt. På kirkesøret ble stert for mange år siden. Så var det borte i noen og 30 år. Det ble gravd ned i Borreskogen. Det ble finnet under et tre. For det stod Borre kirke på det, vet du. Så han tyvde ikke tur til å omsette det, vet du. Så da fikk vi tilbake. Ja, de sier Kirkegårdens sørøstre del domineres av et frittstående mausoleum for industrigründer. Norsk Hydros grunnlegger Sam Eide, som levde fra 1866 til 1940. God dag alle sammen. Velkommen hit. Dere også fra Pilgrimsledens venner. Vi skal få det forferdelig moro sammen. Vi skal snakke om noe som veldig få vet noe om. Nå bygger vi et pilegrimsskip. Det heter Klåstadskipet. Det skal døpes Saga Farman. Og ingen har noen gang bygd kopi av dette her. Vi skal gå forbi Saga Oseberg, Losebergskipet. Det en blåkopp i originalen. Men det skipet som dere ser her, som blir ferdig kanskje neste år, det altså første gang man bygger en kopi av dette her, og det skal være på en fantastisk langtur. Og dette skipet et rent seilskip, og hun som sørger for motoren, hun står bak meg. Det vi skal treffe Unni, hun en av de tre veverne som har vevet seilet til Osebergskipet.
Osebergfunnet, som sagt, funnet i 1904, bare noen hundre, nei, noen kilometer herifra, hadde massevis av tekstiler i seg. Og en av bitene var det påsydde verk. Og da sa vi, det må ha vært en bit av seilet. Dette er altså vevet av spelsau ull. Og det er vevet av underhår og overhår, sammen med en viss blanding. Garnet er så tynt og så hardtvunnet. Da vi satt sammen det ferdige seilet, så veide det pluss minus 60 kilo, 62 kilo. Så sydde vi på alt som var av tauverk. Vi skal jo ha tauverk, vi skal ha noe som heter reklamin i fra tauverkens side. Så etter to år så impregnerte vi det. Og satte det inn med en blanding av foretall, tjære og lyd. Den inkluderer også Borre kirke, som dere har vært. Og den inkluderer en mikrokirke i Tønsberg, som også var pilsmål dokumentert. Her ser dere helligkilde langs ruta. Kamskjell, vet dere selvfølgelig hva det er for noe. Det er med referanse til pilgrimsminnene som vi har funnet langs ruta. Og dette er store gravhauger. Så her er altså massivt med spennende historie fra Larvik til Oslo. Og dette blir altså den internasjonale veien som går ut av Europa, for en vei går begge veier. Det har ikke nordmenn helt riktig skjønt, men det har dere skjønt. At en vei går ikke bare nord til Trondheim, men også sydover. Så dette blir ruta ut i verden til Roma, til Jerusalem, Santiago. Ja. Kom igjen. Det er ikke sant. Også det er det viktigste vi har i Norge. Klart dere må jo bor. Det er noe du bestemmer. Du bare steller opp. Ja, men da må vi få på det, altså. Kanskje... Ja, det er bra, det er strekt. Jeg tenker at det, man har jo altså greier. Neste år så er det 700 år at han satt opp disse skriftene på døra i Wittenberg. Men det er ikke sant, det gjorde han aldri. Det er en annen historie. Sola kommer aldri inn dit. Nei, altså, bygget bevares. Ja, det er riktig. Ja. Så Etiopia er, det er helt riktig. Det er en flott sammenligning. Ja. Olav, nå står det på alteret. Her ser du Rissa alteret. Også her kan dere samle oss i middelalderen. Men det blir ikke litt å gå inn, men det er innholdt munkene til. Så her ser vi resten av graver. Her er det også graver inn i min her. Men altså, dette er virkelig eksotisk. Denne her er laget til en kunstner som heter Tore Bjørn Sjølsvik. Egentlig er hans elev i Berg som vil lage en liten portrett med andre. Så sa jeg, det får du ikke lov til, du må lage en pilgrim, sa jeg. Og det gjorde jeg. Og den hadde sin debut på Karl Johan. Og så tok jeg den til Hamar, Lillehammer, Dovre og i Trondheim. Da kom jeg til Trondheim, så lurte på om jeg kunne sette for den idrettsdommen. Nei, det kunne jeg ikke, for jeg måtte ha byggetillatelse. Hallo, sa jeg. Men i hvert fall endte opp med at jeg fikk kjøpt den i Tønsberg. Og den står her nå. Dette kalles for Jentebakken. Og der oppe, nå skal vi opp til mot Slottsfjellet. Det er guttenes berg, vet du. Så jentene får lov til å komme opp. Så her står en jente, og 20 meter der oppe står prinsesse Kristina. Og det er kanskje Jentebakken. Hvem er prinsesse Kristina? Har dere hørt om henne før? Ja. Hun var datter av kong Håkon den 4. av Norge. Og hun er født i 1234. Og så vokste hun opp i Tønsberg hus. Altså hun er fra Tønsberg. Hun havnet i Spania fordi hun ble forelsket i prins Felipe,
Og han var bror av kong Alfonso den 10. Av Castilla. Hun ankom i 1257 i Burgos, der en av de store byene må på pilgrimsleden til Santiago. Hun bodde en tid i Sevilla, men hun døde når hun var 28 år gammel. Så det her er en ungdommelig prinsesse. Hun ble gravlagt i en liten by som hun fikk en nær tilknytning til, som het Covarrubias. Der står denne skulpturen i original. Dette er en kopi.